President, hvordan har utviklingen i bruk av PET-scan i Norge vært siden 2009, og er nivået så langt i 2011 i tråd med den utviklingen Nasjonal råd for kvalitet og prioritering la til grunn i sin sak i 2009? Statsråd Anne-Grete Strøm-Erichsen. President, det var i 2009 3 PET-CT-skannere i bruk i Norge, i tillegg til at Helse Nord ved Universitetssykehuset i Nord-Norge hadde en avtale om kjøp av mobile PET-undersøkelser fra Finland. Fra 2011 er det i bruk 5 PET-CT-skannere i Norge, inkludert en ved det private sykehuset Aleris i Oslo. I Tromsø eksisterer det fortsatt leasingavtale med mobil PET-skanner fra Finland. Det ble i 2009 utført 3009 PET-undersøkelser i Norge. Anslag for 2011 er ifølge Helsedirektoratet 4200 undersøkelser, og det forventes en økning i 2012. Helsedirektoratet vurderer at man ved full utnyttelse av dagens maskiner kan komme opp i 6500 undersøkelser per år, inkludert en viss økning i kjøp for Universitetsklinikken i Nord-Norge i Tromsø, inntil de får på plass sin egen PET-CT-skanner, som ytterligere vil øke kapasiteten. Den viktigste årsaken til begrensning i utnyttelse av maskinene er i dag kompetansemangel hva gjelder viktige personellgrupper som spesialister i strålefysikk, nukleær medisin og radiologi. Sykehusene må sørge for å utdanne tilstrekkelig personell, slik at utstyret kan utnyttes på en god måte. Jeg har bedt Helsedirektoratet gi en vurdering av hvilke pasientgrupper som i dag bør tilbys utredning med PET-CT, og hvilken kapasitet som er nødvendig. Dersom en slik vurdering viser at kapasiteten i dag er for liten, så vil jeg be de regionale helseforetakene om å øke kapasiteten, og de kan da selv velge om de vil øke egen kapasitet, eller om de vil benytte ledig kapasitet hos private. Bent Høie til tilleggsspørsmål. President, det som er klart er at hvis en ser på sammenligning de retningslinjene som er i Norge med retningslinjer internasjonalt, så er det betydelig færre retningslinjer i Norge knyttet opp mot anbefaling om å bruke PET-CT-scan. Hvis en lytter til det som kreftlegen i Norge sier, så er det 30 kreftpasienter hver eneste dag som burde ha tilbud om PET-CT-scan, som ikke får det. Samtidig så er det betydelig ledig kapasitet, både på de offentlige PET-CT-skannene og på den ene private PET-CT-scan. Det som imidlertid hindrer bruken av disse, er at henvisninger for bruk av dette blir veldig ofte avslått med henvisning til at det er for liten kapasitet. Det er jo da ikke tilfellet, så lenge de som opererer disse PET-CT-skannene sier at de har muligheten til å utnytte den kapasiteten de har. Statsråd Strøm-Erichsen. President, nettopp fordi at det trengs retningslinjer for hvilke pasienter og pasientgrupper som bør få en PET-CT-undersøkelse, så har vi da bedt Helsedirektoratet om å gå gjennom det og gi retningslinjer for det. Så vil jeg si det at, som jeg sa også i første innlegget mitt, at det er jo veldig mye, begrensningen er jo veldig mye på kompetanse. Det må økes, og her er det jo ikke bare snakk om leger, her er det snakk om veldig mye annet type personell. I tillegg så har jeg lyst til å si at etter det vi kan se, for eksempel sammenligner oss med Sverige, så er vi på samme nivå omtrent som Sverige og som andre europeiske land. Danmark ligger høyt over, men mener jo at de kanskje har for mange PET-CT-skannere. Men her følger vi jo utviklingen nøye, fordi at det er helt klart at det kan gi verdifulle undersøkelser, og det er viktig at for de pasientene som trenger den spesielle undersøkelsen, at de får det. President, helseministeren gjentar igjen at det er mangelen på kapasitet som er årsaken til at pasienter ikke får dette tilbudet. Det er jo da ikke tilfellet så lenge de som opererer disse PET-CT-skannene sier at de har mer kapasitet og har muligheten til å utnytte kapasiteten. Så hva vil helseministeren gjøre for at hvis helseministeren mener, som helseministeren nå sa, at det er manglende kapasitet som er en årsak for at den ledige kapasiteten som er, for eksempel på Aleris, blir utnyttet for de pasientene som faktisk har behov for dette, sånn at leger som henviser til PET-CT-scan
ikke opplever det som de opplever i dag, nemlig at de både blir faglig overprøvd, men også avvist disse henvisningene. Men at den kapasiteten som faktisk blir utnyttet sånn at norske kreftpasienter får en diagnose på lik linje med det som man får i andre land. Statsråd Strøm-Erichsen. Jeg vil gjenta nok en gang at det ikke nødvendigvis kapasitetsbegrensningen, det gjerne kompetansebegrensning, så vil jo også det på en måte gi en total begrensning i kapasitet. Og det jo nettopp derfor, når Helsedirektoratet gjør sin vurdering, så må jo de gjøre en vurdering av, det flere pasienter som burde fått dette, og må vi da utvide kapasiteten i de offentlige, eller skal vi da legge opp til å bruke den private kapasiteten som For det helt klart at målsettingen at de pasientene og pasientgruppene som har nytte av denne type undersøkelse, de må få det. Og så vil jeg jo, det må jo ikke skapes et inntrykk av at vi har dårlige undersøkelser i Norge, det har vi ikke. Men det veldig viktig at de pasientene som har nytte av denne undersøkelsen faktisk får det, og at det blir til hjelp i deres behandling.